Har du en plan, Pettersen? Ja. Hva er det da? Det en liten spennspinner, eller liten og liten. Hens 400, størrelse 14. Fy faen. Så vi får se om han tar det, da. Og hvis han ser den, så tar han. Da det gjort. Nei, jeg tror det. Da gjelden i herved luftet. Ja. Men nå har jeg et lite nødvendig æren før jeg går til verket. Ja, ja vel. Greit, da. Får ikke kasta? Nei, du må jo vinkle lenger opp uansett. Du må ikke kaste. Der var den oppe der. Yes, ass! Hei! Jaggu faen! Hva har odds på det, da? Så jævlig bra! Jeg tror han må ha slept seg litt etter den. Ja, jeg tror jeg fikk den akkurat i utkanten av skjermen. Er de sterke, altså? Så faen er de sterke. Det er sånn ordentlig fin fisk. Noe sulv? Nei, sulv var ikke. Ikke sulv. Nei, fy faen, det ikke mulig at den veldig fin, da. Ja, han er, jeg tror den stor. Han det, da. Han er lang i vannet, altså. Ja, han det. Veldig, jo.
treffer er det her? Det hjelpes. Hva treffer er det her? Det hjelpes. Hva har jeg gjort for nå? Den viklet seg inn, eller? Nå har det skjedd et eller annet, da. Ida. Kommer i høyre lanken, vet du. Den er sterk, man. Sterk, altså. Ja, det er helt gult. Fy flat. For jeg har bra press på nå, vet du. Du må jo tenke litt på at vi faktisk har en fortom igjen der, da. Ja, heldigvis. Heldigvis grei fortom. Ja, nå er det snart kunne kjenne det litt, da. Ja. Begynner nok å røyne litt på. Vi har dratt ned litt nærmere land her, da. Litt mindre strøm. Fy faen, han har sinnssyk plugg. Ja, det er en fisk. Se den da. Fy faen, det er en fin fisk. Han må jo være jævlig svær, eller? Ja. Å, fy faen. Sjekk den, det er over 2 kilo. Ja, denne veier faen meg 2+. Ja, ja, lett. Ja, jeg tror det. Ja. Ja, jeg sa det. Jeg sa det, vet du. Sa det, du. Let's... Å ja, dette er stort. Dette er sjekk den puddingen, da! Ja, nå fæle de er over ryggen. Ja, det er helt loppelig. Å fy faen. Vi var vel innom at denne var lang i dag, også? Jo, vi var det. Vi har sett den, så... Den er lang. Hva sier den? Jeg skal være helt dønn, helt 100% dønn nøyaktig, så sier han 2,150. Da setter den under vann, og så løfter du den opp. Sett den enda mer under vann. Hold meg. Løft den litt opp med huet. Skulle jeg gjerne hatt et bilde av. Ikke ser du, da? Jeg kan prøve den, ja. Han kan ikke bare stå der. Han har godt å stå der. 55 centimeter, 2,150. På? Nei, det er en 14-kroks spent, den som vi satte på i sted. Så er det... Fy faen. Vi har ventet lenge på denne også. Ja, jeg synes vi bruker dane. Vi var jo her i 8-3 dag til også. Ja, det er jo... Kvart over 8.
Ja, det 14 timer siden. Ja. Det lov å si at vi gnur det litt, altså. Jeg føler det min tur nå. Ja, det har vært en relativt... Det har vært en 12 timer god støttespiller i ventetiden her, også. Det lov å si det. Mært kaffe og kjørt bil, og... Klodrix ja, en hyggelig, hyggelig ja, affære å få oppleve dette sammen. Jeg synes det. Grattis. Grattis. Takk, takk. 2,2. 2,150. 2,150. Vi skal ikke juke på oss nå, vi skal ikke juke på oss et eneste gram. Det, det er ikke noe vitsi. Vi trenger ikke. Nei. 55 centi. 55 centi og 2,150 er... 56 centi, cirka. Ja. Ja, det en jævlig god følelse. Hva faen. Han står her. Han skal få stå der litt. Han skal få stå og kose seg. Nei, hvis du, hvis jeg bare... Jeg glemte det ikke, men hvis du ser her, så sitter han der. Det var liksom godflua. Mhm. Du skulle liksom ha den da. Vil du ha den da? Skulle ha den, vet du. Nei, det litt. Ser faen ikke ut. Hvis det akkurat sånn han vil ha det, så får han få det sånn da. Det ikke noe for gjort ved det. Jeg ikke har... Vi ser jo ikke noe annet utvei. Vi er noe i det han vil ha. Tror jeg ikke har en sånn igjen. Ja, ellers så har vi flere. Det ikke noe krise. Nei, bra.